Velkommen til Tims tegnehjørne. I dag så skal vi lage noe som jeg synes veldig kult. Du skal få lov til å velge selv om du vil bruke en firkant, en sirkel eller en trekant. Og så skal vi bruke navnet vårt til å sette inn der og gjøre noe kult med det. Jeg skal bruke en sirkel, og det en veldig morsom måte å gjøre det på. Hvis du holder blyanten sånn, og legger den på håndflaten, og så skal du lukke hånda og ha pekefingeren ut, og så midt på arket, sett blyanten ned, og så skal du bare snu arket rundt. Så blir det på en måte noen egen passer. Så lager vi en nesten perfekt sirkel. Jeg veldig fornøyd. Alright, så det vi skal gjøre nå, jeg heter Tim Alexander Sarr, så da skal jeg bruke TAS, og da skal jeg på en måte bare putte det innenfor denne sirkelen her. Så det vi gjør da, at vi kan lage, vi skal starte med T. Da er det her på en måte en T, bare bak dette hullet her, så får du liksom en andre del av T-en. Og så skal vi lage en A, som kan se slik ut. Og så skal vi lage en S, som skal på en måte gå her. Da må jeg tenke litt. Jeg må få en strek der og opp der. Og en strek her og nede. Så her har vi en T, en A og S. Og så skal vi farge om dette. Jeg har med meg noen farger her. Litt brunt, gult og blått og rødt. Ish. Det skal jeg bruke for å lage is og flammer. Is, flammer og trestruktur. Og da skal jeg starte med å lage litt flammer. Da bruker jeg på toppen av ringen her. Og lager de sånne bølger. Som skal se ut som flammer. Og så kommer det is her nede. Det blir sånne istapper. Og så skal vi lage litt trestruktur i bokstavene. Og da må vi lage litt sånne streker som planker har på en måte. De kan være litt sånne rare. Nå handler det ikke om å ha rette linjer, det må bare være litt sånn naturlig linje som planker har. Så er det veldig viktig at for at det skal bli best mulig, bruk en tusj etterpå. Det skal jeg gjøre nå, en svart tusj, og så skal vi tegne på alt, så det blir en bedre kontrast når vi skal farge. Dette blir spennende. Så hvis du skal ha et veldig rent bilde, så er det greit å bruke viskelær og viske ut blyanten som du har tegnet på. Sånn, og da er det å starte magien med farge. Vi skal starte med litt tre, og da trenger vi brunfarger. Og så er trikset å ikke farge for hardt. Farge veldig svagt, og så kan du legge til litt mørkere brun, eller litt hardere brun farge, for å lage litt volum og at det ser litt bedre ut. Så starter vi med den. Så nå skal jeg farge alle bokstavene i en litt sånn lys brun. Og gjerne nedover, sammen med de strekene vi har laget.
Og så kan du ta en litt mørkere brun, og så tegner vi rundt på de tre linjene vi har laget her. Sånn, da vi allerede litt godt I gang, og så skal vi begynne å blande disse to fargene sammen. Kalles for gradering. Sånn, da jeg fornøyd. Så skal vi gå over til is. Da trenger vi litt svart farge, lyseblå, blå, mørkeblå. Starter vi med lyseblå. Farger vi hele området blått. Ikke trykk hardt. Så bruker vi litt svart også, der det veldig mørkt. Så glemte jeg en farge. Hvit, veldig greit. Og så det flammer. Ikke blant. Rød, oransje og gul. Veldig fint å bruke. Vi starter med gul. Farger også hele overdelen. Det som viktigst at du får gul nederst av flammen, der det burde være mest tydelig. Resten kan være litt sånn løst. Så kan vi starte med rød. De skal på toppen. Og da kan du også farge hardt på. Så skal du slippe blanden litt, så fargen blir litt løsere. For det her skal blande seg med oransje etterpå. Og så oransje, det skal på en måte I midten, blandes oppover mot rød og nedover mot gul. En veldig sånn klassisk flammefarging med farger. Sånn. Så det alltid viktig å signere tegningen sin. 2020. Det var det. I love it.